Da er det tid for Sjokokøb. Det er den siste for denne sesongen. Vi skal ikke gjøre flere for øyeblikket. Tenk å prøve noe nytt. Ja, da kan vi... Ja, det er en sånn abonnent for hver måned. Jo mer du abonnerer for, jo billigere blir det. Det er en stor eller liten. En med tre sjokolade, eller en med fem. Ja. Det er den korte versjonen, så hvis du vil ha den lange versjonen, så kan du sjekke de andre videoene i Sjokokøben. Ja. Da kan vi begynne! Skal vi se. Denne gangen... Og nå er vi forberedt. Nå har vi med oss saks. Det er første gang vi greier å huske. Ja. Første gang vi er forberedt. Vær forsiktig, så ikke... Vet du hva? Vi har fått... jeg vet ikke om... Vi har fått faktisk sånn request om å få... Sånn fette videoer, sånn. Eller sånn hårstyle-videoer. Det blir interessant. Ja, det skal vi planlegge nå snart. Ok, da skal dere få se først. Jeg tror ikke det går sånn, for det er jo sånn... Ikke denne gangen det gikk. Eller... Det ser ut som det er veldig mye, for den koker ikke sånn... Ja. Det var sånn... Nei, jeg tror ikke det, fordi den er... Papir... Ja, det er denne papirgreia. Det er denne papirgreia. Ok, nå er sånn som det der. Ja. Men de har fått en sånn der ark nå. Ah, ja. De har fått en ark. Og så får du med en sånn her lager. Ja, klistermerkegreier. Men nå har de fått en ark, sånn der introduksjonsgreie. Discover extraordinary chocolate. You always love chocolate. Some of all other people love it too. Most of them aren't eating great chocolate. Genuine chocolate work is incredible, hard to perfect it, amazing products, but people aren't experiencing them. Ultimately, we created ChocoCare because chocolate enhances people's life. By partnering with best chocolate makers in the world, we made sure you will be absolute wonderful experience every time. We realized chocolate is something people already love, so we wanted to add it to it and make it better, even better. With ChocoCare, we will be help discover, enjoy, and learn more about one of the greatest pleasures. We hope you enjoy this box and discover extraordinary chocolate. Carmel and Wolf. Ja, da er nå sjokoladen inni her. Det er så kul, det er på sånne koppen. Det er første gang vi gjør noe. Det der, altså. Det er tommel opp. Ja, det er tommel opp. Man bare må gjøre det og få alle de tingene på. Alle de produktene du får på den. Så da, altså. Det ser ut som det er veldig fint, jeg har fått teipet. Kanskje du kan snakke med henne? Nei, shit, her er det masse greier. Ok. Det er tre ting, svære ting. Hva er de forskjellige tingene egentlig? Vi kan begynne med den. Kakao, sampakka. Hæ? Pasta? Sampakka, noe sant? Chocolate Negro Dark Chocolate. Rett og slett... kaffesjokolade, da. Denne her, ja. Med mørk sjokolade. Hvor er den fra, står det? Det ser ut som arabisk, fordi det er tekstene. Var det ingenting? Barcelona. Åja, det er Barcelona, Spania. Tydeligvis. Ja. Og så har vi denne, som var veldig tjukt. Den som gjorde at alt var så tjukt. Dette er Mayana Chocolate Kitchen Sink Bar. Denne er med peanut, pretzel, crispy white, fleur de sel, karamell og dark chocolate. Denne høres veldig god ut. Og denne er... Det står ikke hvor navnet den er fra. Åja, Wisconsin, tror jeg. Jeg tror det er i Wisconsin, for det er B-I fra USA. Så den der gleder jeg meg til. Ja, og så har vi France Chocolates. Deep Milk Chocolates. 38%. Hvor er den fra det? Tror du det? Seattle. USA. Jeg føler vi får veldig mye fra Seattle. Det er sikkert masse sånne sjokoladefabrikker der. Hva skal vi ta først?
Skal vi begynne med denne? Siden den var mest ordinær. Og den var veldig liten. Den var litt sånn tynn. Petit? Ja, den var veldig tynn. Interessant. Den var veldig sånn flat. Men det står creamy og sjokolade i den. Så det er den veldig, veldig flat. Det er... Det står logoen deres. Fancy. Veldig fancy. Og den smelter veldig godt, så. Thank you. Den ja. Det smelter veldig fort. Ok. Du kjenner at det er litt mørk sjokoladelukt. Litt annerledes lukt enn vanlig melkesjokolade. Synes du? Ja, det er jo mørk sjokoladelukt, skjønner jeg. Ja, jeg vet ikke. Ok. Du kjenner at det er melkesjokolade. Jeg kjenner egentlig ikke så mye av den melkesjokoladen, egentlig. Ja, jeg er enig. Men den var veldig sånn kremete. Ja, den var annet god. Nå får du velge natta. Så kan vi ta denne her. Og vi tar den bedre litt, ja. Ja. Hva er dette? Kaffesjokoladen. Oh, ja, det er bare ingenting annet. Det var bare mørk sjokolade med kaffe. Ja. Ikke så veldig. Det var to som bare sånn her plain, og så det er en som er mørk sjokolade. I hvert fall ikke bare mørk sjokolade. Det var jo mørk sjokolade og mørk sjokolade. Denne her har knust litt her oppe. Men sikkert på grunn av det var så tjukk og det. Arabisk kaffe. Det er kaffesmak. Det blir noe sant. Ta den der du. Og her er det, her er Samka, det er... Ja, logoen var helt øverst og fikk en liten del. Bare øverst. Ja, det er masse greier. Ja, men det ser ut som det er på to sider. Det er den siden og den siden. Ja. Interessant. Kult. Ja, den er... Dette kjenner du kaffe og mørk sjokolade. Veldig tynn. Den var god. Du kjenner at det er kaffe. Veldig kaffe. Det er sånn du kan ha om morgenen. Den minner meg veldig om sånne mokkabønner, så du får kjøpe en sånn liten gul eske. Ja, det er... Ja. Men jeg føler den er kanskje litt mørkere. Ja, den er... Det er sånn kaffe, ikke sant? Den var veldig god. Den var god, ja. Den var sånn... Den var ikke for mørk, de som balanserte sånn at du kjenner for mye. Kjenner litt under mørk sjokolade, men ikke bare kaffe. Ja! Nå er det den siste som jeg har gledet meg til. Nå har vi store forhåpninger, altså. Ja, dette er Mariana Chocolate Kitchen Sink. Og jeg synes det var veldig interessant at Kitchen Sink var, altså... Kjøkken, et eller annet. Sink, det er vel vask. Ja, vask, ja. Med din gang. Oi, oi. Det skjønner jeg. Shit! Den var solid. Shit, denne her, hva? Hallo? Det er nesten sånn en bar-aktig. Det er jo bar, da, men... Ok, du får åpne. Ja, men hun har fast. Gud. Den, ja. Nei, jeg har hatt det. Nei, hvordan skal dette gå? Thank you. Denne var veldig bløt. Jeg er veldig glede meg. Ja, men det kommer sikkert til å bli veldig... Jeg tror enten er den så veldig god, eller så er den veldig dårlig. Ja, men jeg tror ikke akkurat det. Siden jeg har hatt det, jeg har fått denne i... Nå fikk jeg den i begynt på mandag igjen. Jeg tror ikke akkurat den er litt smelta. Ja, den er smelta. Ja, den er smelta. Må jeg bare si. Ja, ja. Oi, gled meg. Oi. Ok, jeg tror jeg bare prøver å spise med en gang. Ok, en. Jeg kjenner saltet.
Annars luktar det aldrig liksom. Mm. Okej. Okay. Den är kanske den här karamellen. Mm. Men det är salt. Jag började den här saltheten över då var pianetten. Mm. Ja, det var liksom allt för mycket fokus på det salta och du fick inte helt fram de andra smakerna som steg. Så. Jag märker att ni känner pianetten. Nej. Eller mörk choklad. Men det var väldigt lite, det är liksom bara, jag tror det är mörk choklad som det är så ont. Ja. Så den var liksom, mm-mm. Ja. Men det kan hända på grund av att han var så blöt. Ja, jag tror han var bättre tror... så han har varit i kylskapet. Ja. Så då må du bara tänka, när du får den tillbaka, ta upp den fort som möjligt. Ja. Eller så, eller uppvarmbandet där det inte är så varmt. Yes. Och jag var uppvarmbandet där det inte var sånt. Det hade jag aldrig åpnet det, så det var sånt. Ja, ja. Gjort är gjort. Gjort är gjort, ja. Men då är det vår avslutning, konklusion. Ja. Hur synes det? Jag synes jag var bonus. Vi har begynt att få kort. Men jag syns det fremdeles mangler den der oversikten. Ja. Og hva ting du får. Men ellers syns det veldig bra. Ja, det var veldig positivt med den pakken da. Og så var jeg egentlig fornøyd med alle produktene vi fikk. Det er bra. Ja, for så vidt i forhold til noen andre vi har fått. Andre pakker vi har fått, så... Ja, det var veldig sånn... Det var ingenting du sånn... Så likte jeg alle til en viss grad. Ja. Hva likte du best? Min favoritt var denne. Kaffe. Den var meget god. Altså, den var veldig stor også. Den var det. Altså, det ser ut som du skulle få på begge sider av den, fordi du får sånn, det er to lag der. Ja. Så, det var veldig... Den var veldig god. Den burde jeg selv til i vanlige butikker også. Mm. Ja. Jeg ville ha tatt denne, selv om jeg ikke fikk så veldig god førsteinntrykk av den. Men... Det kan ikke være mye bedre hvis jeg hadde hatt den, hvis den var liksom i frysen eller noe. Nei. Så du kunne fått litt fastere form. Men ja, det er liksom mer smak, ja. Men ellers synes jeg den kaffe-greien var veldig god da, men... Det var liksom mer crunch i denne, synes jeg, så derfor synes jeg den var bra. Ja. Ja, denne her er min nummer andre plass. Den var også gode smaker, men... Konsistensen gjorde at den ikke nådde toppen i dag. Det er ikke på grunn av den var smalt da. Ja, derfor. Ja. Mm. Og så da er den litt smalt da. Men det er på grunn av den er liksom normal, appelsjokolade, ja. Så liksom ikke... Den var helt ordinær, men den var veldig god. Men den var veldig god da, den var sånn kremete. Det er veldig bonus. Det er det som det var veldig sånn... Veldig bonus, denne. Mm. Den var veldig lite og kompakt da, den kan du glemme med deg som er det skjedde og sånn. Hvis du plutselig får litt sånn sjokoladekick, da... Ja, det er ikke sånn veldig. Det er sånn 31 gram, det er sånn en bar. Ja, og så får du masse sånne vitamin... Nei, ok, nei. Nei, det er kalsium og sånn. Det står liksom veldig godt forklart. Prosenten og alt det der. Ja. Veldig... Det går ikke så mye i den, da. Det er 170 per bar. Ikke mye? Ja, greit nok. Det er greit. Men ja, hva synes du om hele opplevelsen av denne sjokokøb? Nå er jo det i avslutning. Det er et veldig interessant konsept. Du får prøve ut sjokolader som du mest sannsynlig aldri har prøvd før. Altså ut av andre steder, ja. Landet, liksom. Av og til så har det vært litt sånn, noen sjokolader med litt sånn rar smak, så ikke helt har likt, men som regel så er det like i de fleste. Jeg synes det er veldig bra, sånn dette sjokokøb-konseptet. På en måte så får jo du, så er denne her abonnenten veldig sånn, du kan pushe deg ut av komfortzonen din. Fordi jeg hadde aldri plukket opp for eksempel øl-sjokolade i butikk, liksom. Det er sånn, du får prøve det. Ja, du får prøve det nye ting. Og så kan jeg gi det til forresten av familien, hvis ikke. Mm.
Men jeg synes det var veldig bra, bra opplevelse. Ja. Ja, er det noe annet du vil si? Jeg har ikke helt. Nei. Men jeg har en oppdatering til dere. Snart, jeg har faktisk for noen, en stund siden, så har jeg endelig gitt inn. Jeg har sett så masse Vailekost videoer og inspirasjon, så jeg har endelig kjøpt masse, masse ting fra Vailekost. Nesten brukt 500 kroner. Yeah. Men kanskje la deg stikke inn om å prøve med meg? Kanskje det? Men det, jeg kjøpte masse, jeg kjøpte chips, jeg kjøpte barer, proteinbarer. Ja, jeg kjøpte masse greier. Jeg var litt sånn inni, men jeg prøvde å minimere det også da. Men ja. Og så snart har jeg faktisk fått 5000 visninger, og så har jeg fått en til abonnenter, så yay! Så jeg håper dere fremdeles støtter meg, og jeg, ja. Det er jo egentlig alt. Ja, det var alt vi hadde på denne gangen. Ja, da snakkes vi senere!